spesielt velkommen til Ida Celine og Caroline Dirdal, som skal synge for dere i kveld. Jeg tror bare vi begynner. Vi begynner med en allsang, og så etterpå 2 solosanger, Ida Celine og Caroline.
world by darkness slain, then bursting forth in glorious day. Up from the grave he rose again, and as he stands in victory, since curse has lost its grip on me, for I am his, and he is mine, both with the precious blood of Christ. No guilt in life, no fear in death. This is the power of Christ in me. From life prescribed to final breath, Jesus commands my destiny. No power of hell, no shame of man can ever pluck me from his hand till he returns or calls me home. Here in the power of Christ I stand. Få komme på ny. Det hva jeg trenger ved kveld og ved gry. Det hva jeg trenger hver time som går. Til fienden spiller gjensidige sår. Jeg trenger en lege til dem jeg kan fly. Få komme på ny. Få komme på ny. Da skimter jeg solen bak svarteste sky, og lyder en anklagens røst i min sjel. Du er ikke ærlig, du er ikke hel. Så får jeg dog si til min Fader forfly. Få komme på ny. Få komme på ny. Takk at det ved korset er tilflukt og lyd. En renselseskilde som aldri blir tom. Ditt nådige anklage, død eller dom. Der hva jeg trenger ved kveld og ved gry. Til vandring på ny. Ok. Da er vi klar for tale nummer 2 i kveld.
Det kan bli spennende. Ser alle greit den? Vi kan flytte vekk den her midlertidig. Sånn. Ok. Jeg presenterte meg selv litt i går, men jeg tror det er en god del nye her, så jeg skal si litt grunnleggende ting. Jeg heter altså Harald. Jeg er 25 år, kommer fra Bergen. Veldig flott by på Vestlandet, for de som ikke visste det. Og jeg går på Fjellheim Bibelskole i Tromsø, på en linje som heter Bibel og formidling. Og da er jeg rundt omkring og har praksis, så da har jeg praksis her denne uken og denne helgen. Så det er veldig kjekt. Og så sitter dere helt sikkert og tenker, hvorfor i verden har han langt hår? Og jo, det er for vi skal jo ligne på Jesus, så derfor har jeg langt hår, hvis jeg går ut på det. Yes, jeg tror jeg vil ta og be litt i den. Jesus, takk for at vi kan få samles her. Ditt ord. Takk for at vi kan få møte deg. At vi kan få bli kjent med deg, se hvem vi er i deg, og hva du har gjort for oss. Jeg ber om at du må være til stede med din hellige ånd, og åpenbare ditt ord for oss. Vis deg for oss, og ja, må du bare ta det jeg skal si, og bruk det etter din vilje. Det ber om Jesus i ditt navn. Amen. Ja, vi avsluttet her forrige møte med Kristian, som fortalte om disse her navnene for mennesket. Disse ordene for mennesket som de har på Swahili. Sønn av Adam, etterkommer av Adam. At vi alle er det, og at vi alle har arvet den synden som kom inn i verden når Adam og Eva ble fristet og spiste den frukten de ikke skulle spise. Syndefallet kom inn i verden. Og jeg snakket litt om det i går, og vil ta og gjenta et par ting, for det er noen ting her som er veldig, veldig viktig at vi får tak i. For greien er at i den situasjonen vi står i, som mennesker, alle mennesker, med den synden som vi arver, så står vi egentlig i en helt håpløs situasjon. Jeg nevnte det litt i går. Når vi skal stå fremfor Gud som en rettferdig dommer, så er det ikke noe jeg kan peke på i mitt liv som har gjort opp for alt. Alt, den enorme massen av ting som jeg har gjort, ting som jeg har sagt, ting som jeg har tenkt, som jeg ikke skulle ha gjort. Jeg kan ikke peke på noe i mitt eget liv som vil rettferdiggjøre meg fremfor Gud. Ingen mennesker kan det. Og det er kjipt å måtte si det, men sånn er realiteten. Og det er litt viktig at vi kan erkjenne, faktisk. Det er ikke noe som vi mennesker kan gjøre selv, av egne gjerninger, for å kunne komme til Gud. Jeg skal lese igjen de versene som Kristian avsluttet med, i Romerne 5, vers 18. Altså som ett menneskes fall ble til fordømmelse for alle mennesker, slik fører ett menneskes rettferdige gjerning til frifinnelse og liv for alle. Slik det ene menneskets ulydighet gjorde de mange til syndere, skal nå den enes lydighet gjøre de mange rettferdige. Ett menneske, Adam, gjorde at synden kom inn i verden. Og så var det ett menneske, Jesus, som gjorde at vi kunne bli rettferdige. Og de som var her i går, de kjenner nok igjen denne.
Og vi skal gå gjennom den en gang til. Fordi at dette her er så viktig, og samtidig så kan det være så vanskelig å skulle innse i våre liv. Jeg kan flytte litt lenger frem. For greien er at når vi selv må stå håpløse framfor Gud, så har det før vi står framfor Gud skjedd noe i treenigheten. Her har vi Gud Fader, her har vi Gud Sønn og Gud den Hellige Ånd. Og så sier da Gud Sønn, Jesus. Han sier, jeg tar på meg alle verdens synder. Det som hver enkelt har gjort. Alt det som Jørgen har gjort. Alt det som Bob har gjort. Alt det som Harald har gjort. Alt det som Eirikur har gjort. Alt det som alle som sitter her inne har gjort. Alt som alle mennesker har gjort. Sier Jesus, det tar jeg på meg. Fordi at jeg ønsker så å være med disse menneskene som jeg skapte, som jeg elsker så høyt, som har en så uendelig stor verdi, at jeg gjør hva som helst for å få dem tilbake. Og siden da Gud er rettferdig, så må det skje en dom. Og da sier Jesus at jeg tar på meg alt det. Så sier Gud, ok, da straffer vi Jesus på korset. Han ble knust for våre misgjerninger. Straffen lå på han for at vi skulle ha fred. Og så går Jesus på korset og blir knust. Fullstendig knust. Må ta all den straffen for alle mennesker, for all verdens synd. Det er heftig. Og så blir dette gjort. Gud forblir rettferdig, og synden blir sonet. Det blir utført en straff. Og dette her er gjort. Dette her er ferdig, det er fullført, det er fullbrakt. Du står her, helt utenfor dette her. Du har ingen innvirkning på det som skjer her. Det er ingenting du kan gjøre for å gjøre det bedre. Det er ingenting du kan gjøre for å ødelegge det. Det er gjort. Så har vi en sånn tendens til å skulle fikse på livet vårt for å gjøre oss rettferdig for Gud. Eller for å gjøre oss bedre. Men så er det gjort. Så ser den Hellige Ånd dette her. Han ser det som har skjedd. Og så åpenbarer han det for oss. Sånn at når vi hører taler, eller leser i Bibelen, hører Guds ord, så kan han gi oss tro på dette her. Tillit til dette her. Ja, Jesus, jeg ønsker at du skal ta straffen for meg. Jeg ønsker å ta imot dette. Jeg ønsker å bytte liv med deg. Så til Jesus, dine synder, så får du hans liv, og kan stå med hans liv framfor Gud. Ja, men jeg må jo gjøre noe. Vi er så vant med å skulle gjøre oss fortjent til ting, betale for ting. Men det er allerede gjort. Det er gjort ferdig, og vi får ta imot. Og hvis det er en ting dere skal huske fra denne talen, fra denne helgen egentlig, vil jeg si, så husk dette her. For det er så viktig at vi får stole på det. At vi får ha vår tillit til det. At det er der vi har vår identitet. Ikke at vi skal gjøre alt mulig for å gjøre Gud fornøyd. Men at Jesus har gjort alt som trengs. Det er å være kristen. Det er å tro på Jesus. Det er å være rettferdiggjort.
det verket som gjort her. Og derfor gjentar jeg det, for det så viktig. Det så viktig at det det som blir hovedsaken. Ikke alt mulig hva jeg skal gjøre for Gud. Og liksom, for jo, vi skal følge Jesus. Men vi skal ikke være flinke disipler for å gjøre oss fortjent til dette her. Det gjort. Det ligger der, uansett, i troen på Jesus. Ikke si nei til det, men ta imot og klamre deg til det. Det så viktig. Så skal vi lese noen vers i 1. Peter. Og kapittel 4. Første Peter, kapittel 4, fra vers 1. Siden Kristus nå har lidd i kroppen, skal dere væpne dere med denne tanken. Den som har lidd i kroppen, har gjort seg ferdig med synden. Derfor skal du ikke lenger leve etter menneskelige lyster, men etter Guds vilje den tiden du har igjen å leve i kroppen. Det nok at dere i den tiden som gått, har levd slik hedningene vil, i utskeielser og lyster, i drikk, festing og fyll, og i forkastelig avgudsdyrkelse. Nå undrer de seg, fordi dere ikke lenger løper med dem ut i denne strømmen av utskeielser, og de spotter dere. Her står det, ikke lenger leve etter de menneskelige lyster, og at det nok at dere i den tiden som gått, har levd i utskeielser og måtte levd i synden. Så kan kanskje andre folk prøve å overbevise deg om visse ting, om hvordan man burde leve, hvordan det kanskje normalt å leve da nå til dags. Det som den gjennomsnittlige nordmannen gjør. Kanskje noen kan si, ja, du må jo prøve å drikke deg full. Du har ikke opplevd livet før du har hatt en skikkelig fyllekule. Kanskje noen kan påstå det? Eller, du må jo ha sex med kjæresten din. Du kan ikke være seriøs med at du skal vente til du er gift med å ha sex. Du må jo prøve det ut. Kan noen påstå. Noen kan si, det er jo ikke så farlig med å baksnakke eller drive med sladder. Det er jo så gøy. Det er jo så gøy å på en måte snakke nedlatende om andre bak deres rygg. Eller drive med sladder. Kanskje noen kan si det. Og de undrer seg fordi dere ikke lenger løper med dem i denne strømmen av utskeielser, og de spotter dere. Og kanskje kan vi se på det sånn at de prøver å gi deg en identitet i at du burde prøve alle disse tingene her. Men så får vi høre det at i Jesus så har vi fått en ny identitet med at vi er rettferdiggjort. Han har dødd for oss, og vi kan stå rettferdig i hans drakt. Og så får vi også på en måte en til type identitet i Kristus. For kanskje kan vi også bli fristet til å tenke det at ja, men alt er jo gjort. Alt er jo på en måte ferdig. Jeg får jo tilgivelse uansett, så da kan jeg jo leve akkurat som jeg vil. Det har ikke noe å si hva jeg gjør med livet mitt. Det har ikke noe å si hva jeg fyller meg med.
For jeg får jo tilgivelse uansett. Så kan jeg drive på og synde så mye jeg bare orker, og leve i det. Men nei, Paulus skriver noe litt annet enn det i Romerne 6. Ikke lenge etter de versene som vi leste tidligere. Romerne kapittel 6 skal vi begynne med fra vers 1-3. Hva skal vi da si? Skal vi fortsette å synde, så nåden kan bli enda større? Slett ikke. Hvordan kan vi som døde bort fra synden, fremdeles leve i den? Eller vet dere ikke at alle vi som er døpt til Kristus Jesus, ble døpt til hans død? Og hva betyr dette her? Hvordan kan vi som døde bort fra synden, fremdeles leve i den? Jo, faktisk så døde vi, når vi kom til tro på Jesus, så døde vi med Jesus. Altså ikke fysisk sett, men åndelig sett. Så døde vi bort fra synden. Vi døde bort fra et liv i synd. Og synden har ikke lenger krav på deg. Synden kan ikke lenger si at din identitet er at du skal leve i synd. At du skal følge alle dine lyster. At alt er greit. Nei, vi er døde for synden. For eksempel, hvis du har lån i lånekassen, det tipper det ganske mange her inne som har, så er det sånn at du etter hvert, du med en gang egentlig, så begynner du å stå i gjeld til lånekassen, og så kan de da kreve penger av deg. Men så, hvis du som lånetaker dør, så blir hele gjelden slettet, og de har ikke lenger krav på å kreve de pengene av deg. De har ikke lenger krav på det. Og litt på samme måten så blir det med synden. Når vi dør vekk fra synden, så har ikke lenger krav på oss. Synden kan ikke komme og si at du må leve sånn og sånn i synden. Jeg skjønner at det kanskje er litt vanskelig å skulle forstå dette her. Men, og så opplever vi kanskje at ja, men jeg har jo fortsatt synd. Men vi døde bort fra å leve i synd for å leve i Jesus. For å ha vår identitet i Jesus. Og følge han og han som Herre. Og hvis vi egentlig så er det jo veldig rart at vi om vi skulle vende tilbake til synden. Det blir som at du akkurat har blitt rein, du har akkurat dusjet, og så hopper du ut i gjørmen ute. Men sånn kan vi mennesker være. Og vi faller alle i synd. Vi har fortsatt denne gamle Adam med oss. Selv om vi har møtt Jesus, så er det fortsatt en kamp i oss. Men så er det forskjellige måter å skulle reagere på. For eksempel, hvis et lam faller ut i gjørmen, skal ikke si jeg har veldig mye peiling på lam og sånn, men jeg er temmelig sikker på at det lammet ville prøve å komme seg opp igjen fra gjørmen. I motsetning til kanskje en gris, som hvis han havnet ute i gjørmen, ville ligge der og kose seg og rulle seg i gjørmen. Og det er en forskjell på. Begge var i gjørmen, men sauen ville ikke bli værende der. Grisen ville bli værende der og rulle. Så la oss ikke være som griser, men la oss være som sauer, som lar oss redde av hyrden, redde av Jesus.
Så leser vi litt videre i Romerne 6, fra vers 4. Vi ble begravet med ham da vi ble døpt med denne dåpen til døden. Og som Kristus ble reist opp fra de døde ved sin fars herlighet, skal også vi vandre i et nytt liv. Har vi vokst sammen med Kristus i en død som lik hans, skal vi være ett med ham i en oppstandelse som lik hans. Vi vet at vårt gamle menneske ble korsfestet med ham, for at den kroppen som underlagt synden, skulle tilintetgjøres, og vi ikke lenger skulle være slaver under synden. For den som død, befridd fra synden. Vi døde med Kristus, tror vi at vi også skal leve med ham. Vi vet jo at når Kristus oppreist fra de døde, så dør han ikke mer. Døden har ikke lenger makt over ham. For døden han døde, den døde han for synden, en gang for alle. Men livet han lever, det lever han for Gud. På samme måte skal dere regne dere som døde for synden, men som levende for Gud i Jesus Kristus. Altså nettopp dette her, at vi som død for synden. Den kan ikke lenger gjøre krav på oss, men vi lever for Jesus. Vi lever i Jesus. Det vår nye identitet. Så ikke det i egen kraft, men i hans kraft. At det han som gjør et verk i oss. Ikke noe som vi kan fikse på selv, egentlig. Men vi kan komme til han og søke han. Så står det at vi skal få bære frukt. Og frukt ikke noe som man presterer. Det noe som vokser frem. Og han lar det vokse frem. Så det så frustrerende, synes jeg. Nettopp dette her, at jeg ønsker så å leve for Jesus. Jeg ønsker så å følge han, men så igjen og igjen så klarer jeg det ikke. Jeg er imot hans vilje. Jeg faller i synd. Og det så frustrerende. Og Paulus skriver litt om det i Romerne 7. Så skal vi bare lese et par vers der, fra vers 21. Jeg finner altså at denne loven gjelder. Jeg vil gjøre det gode, men kan ikke annet enn å gjøre det onde. Mitt indre menneske sier med glede ja til Guds lov, men jeg merker en annen lov i lemmene. Den kjemper mot loven i mitt sinn og tar meg til fange under syndens lov, som i lemmene. Paulus også sleit med dette her. At det noe han vil, og så gjør han det motsatte. Fordi at det fortsatt en kamp i han. Og så kan vi tenke, ja, men ikke dette å liksom prestere? Prestere for å på en måte være kristen? Og jeg synes det veldig vanskelig å egentlig få formidlet dette på en god måte. Men husk på at dette gjelder for din frelse, for din rettferdiggjørelse. Det ligger her. Og det som vi snakker om nå, helliggjørelse, det noe som kommer av dette. Og helliggjørelsen, den kan oppleves at den svinger. At det ikke alltid, vi kan føle at vi på en måte går tilbake i helliggjørelse. Det ikke alltid at på en måte, det alltid går fremover nødvendigvis. At vi føler at jeg bærer så mye frukt og sånn. Nei, det kan svinge. Virkelig. Men det det som gjelder. Frelst av tro. Men så ikke det sånn at frelst av tro, da kan jeg gjøre det jeg vil. Da har det ingenting å si. Men vi har også en ny identitet i Jesus. I rettferdiggjørelse, i helliggjørelse. Å bli mer lik Jesus. Men om du føler at helliggjørelsen går dårlig,
gå til Jesus. Det her frelsen og rettferdiggjørelsen ligger. Og derfor det så viktig at vi prøver å forstå dette, og prøver å kunne tro på dette. Og tillit til det, og kunne klamre oss til Jesus. Fordi at det så lett blir en prestasjon når man skulle bære frukt. Men at det kan få være noe som vokser frem ut fra dette her. Og så står det fast. Det så viktig. Og så kan vi spørre oss, hva det vi fyller oss med? Og det et spørsmål som virkelig treffer i mitt liv også. For det jo klart det at hvis vi måtte... Ja, jeg tror på Jesus, men jeg på en måte vil teste hvor langt vekk jeg kan gå, og likevel være innenfor i nåden, sant? Men da kraften her til å skulle bli bevart, til å skulle kunne ha en identitet i Jesus, så trenger vi å være hos Jesus. Ikke for at det skal være en prestasjon det heller for å bli frelst. Men vi trenger å fylle oss med Guds ord, med Jesus. Ellers så tar det andre veldig fort overhånd. Hva det vi fyller oss med? Hvis du spiser McDonald's hver eneste dag, så vil det være veldig skadelig for helsen din. Det har noe å si hva vi spiser. Spiser vi bare søppel? Fyller vi oss bare med boss? Eller spiser vi sunn og god mat også? For å ta et eksempel da. Jeg vet ikke hvordan det med dere. Men jeg opplever at det nå til dags veldig populært med serier, forskjellige slags serier. Og vi har en tilgang som vi aldri har hatt før, med Netflix og med alle disse her. Før var det gjerne sånn at en serie gikk en gang i uken, og du på en måte følte litt mer og sånn. Men nå kan du bare se så mye du orker, og du kan fylle deg så mye du orker med alle mulige slags serier. Og skal jeg stå og definere her hva serie som synd og ikke synd? Og sånn? Nei, det skal ikke jeg gjøre. Men jeg tror det lurt av oss å tenke litt over hva det vi fyller oss med. Hva det vi lar fylle tanken, fylle livet vårt. Jeg skal fortelle litt fra mitt eget liv. Hvordan det ganske drastisk påvirket meg. Når jeg var yngre, jeg husker jeg når jeg kom hjem fra skolen, satt veldig ofte ned og så på Friends. Og det jo en veldig artig serie som virker ganske uskyldig og grei. Men der lærte lille Harald at sex det greit med hvem som helst, hvor tid som helst, og det fint og flott. Og så husker jeg den dagen jeg fikk høre at Bibelen sier at sex for ekteskapet. Og jeg var ikke så liten da, faktisk. Men da jeg fikk nesten sjokk. For jeg hadde jo lært på Friends at nei, det var ikke sånn det fungerte. Og den serien som virket så uskyldig og så morsom og grei, den var egentlig ganske rotten moral i. Og påvirket meg ganske mye. Så kan man jo si det at men jeg jo klar over at det dårlig, så da det bra. Så lenge jeg bevisst, så går det bra. Men kanskje
kan det sammenlignes litt med denne McDonald's-maten. For uansett hvor mye du sier at ja, men jeg vet at McDonald's-mat ikke er sunt, så da vil det ikke påvirke meg. Så vil det jo selvfølgelig påvirke helsen din om du spiser McDonald's-mat hver dag. Samme hva du tror om det. Samme hvor bevisst du er på det. Så er den maten fremdeles usunn. Men fyller vi vårt liv med Guds ord? Med Jesus slipper vi han til? Får vi sunn føde? Søker vi kristenfellesskap og møter og får påfyll? Søker vi inn til Jesus i stedet for å sjekke hvor langt vekk vi kan komme? Jeg tror det er lurt av oss alle å spørre oss hva er det vi fyller oss med. Og det rammer meg også. Jeg kan ikke stå her med pekefingeren, for jeg vet så godt selv at det må jeg også stadig vekk spørre meg om. Handler det om frelsen? Nei, den er gjort. Det er ikke med at jeg gjør meg fortjent til å, ja, nå er jeg så flink å søke Gud. Da fortjener jeg frelsen. Nei, den er gjort. Men så må vi heller ikke være naive og tenke at da blir jeg bevart uansett. For det er ikke sikkert. Det er masse som kan lokke oss vekk fra Jesus. Dessverre. Hva er det vi fyller oss med? Og hvor har vi vår identitet? Er det i rettferdiggjørelsen og i det nye livet med Jesus? Eller lokkes vi mer og mer inn i synden og i leve i den? For det kan være en farlig vei å gå. Det kan være en farlig vei å gå. Så vil jeg igjen til slutt minne om dette her. Det er ikke hvor flink du er til å søke Jesus. Det er ikke hvor flink du er til å lese i Bibelen. Det er ikke hvor flink du er til å gjøre all slags mulige kristne ting som gjør at du er frelst. Det ligger fast her. Men hva er det vi fyller oss med? Hva er det vi fyller oss med?
sitt rike forråd vil han gi. Hver en dag den steler fryd og smerte. Hva jeg trenger av min tid. Selv han alle dager nær vil være, for hver særskilt dag med særskilt trøst. Hver en dags bekymring vil han bære, stille stormen med sin allmakts røst, og sin dyre eiendom bevare. Denne omsorg har han tatt på seg. Til din dag skal og din styrke svare. Dette løftet ga han meg. Hjelp meg da å hvile trygt og stille, blott i dine løfter, Herre kjær. Og ei troens rike trøst forspille, som i livets ord meg lovet er. Hjelp meg, Gud, å nynne på den sangen, så mitt hjerte mer og mer det kan. Blott en dag, et øyeblikk om gangen, til jeg når det gode navn. Da er det igjen å takke for nå. Jeg må takke spesielt til Karoline og Ida Celine Dirdal. Vanvittig flott å høre på. Så må vi takke til teknikere, vi må takke til talere, lovsangsteam. Det nytter ikke å begynne å nevne navn, for det er vanvittig mye folk som er med for å få dette her til. Men det er ikke ferdig ennå. I morgen da er det 2 møter til. Da kommer fjordingene. Kristian og Harald er med og taler. Jeg tror det har vært et vanvittig bra møte i morgen. Jeg håper at folk er igjen nå i kveld, drøser her nede. Vi vil åpne på loftet. Der kommer det til å være åpen kiosk og god gang på loftet, kortspill og for de som vil det, og brettspill. Nei, så det har vært gildt. Må minne om forbønn. Be om at dere kan være litt rolige i den enden av salen, så kan dere sjaue så mye dere vil utenom. Så må dere ikke gå glipp av møtet i morgen kveld heller. Da takker vi for nå, og så håper jeg vi snakkes igjen i morgen.